Altså, ikke be meg om å synge her oppe. Du er jo, det er jo kjempeflink til å synge, da. Og det der er slemt, du vet at jeg ikke klarer å si nei. Bare en liten strofe. Jeg vil ikke. Jo, jo, kom igjen, en liten. I night, the sun.